Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen tilbake til Himmelfabrikken. Jeg har ikke noe sånn video i starten på denne episoden her, for jeg har liksom ikke bygd noe. Rett og slett på grunn av det at jeg venter jo på at Trond skal bli med og spille her. Og på grunn av det så har jeg liksom ikke lyst til å bygge noe, for jeg vil gjerne høre hvordan han mener vi bør gjøre det med layouts og sånne ting. Men jeg har et par ideer da, så jeg tenkte jeg kunne liksom snakke litt om i denne episoden her, og så høre hva dere mener, og så kan jeg og Trond ta en avgjørelse basert på hva dere også mener, ikke sant? Du må gjerne trykke like hvis du vil ha mer og sånn av den serien her, og hvis du har lyst til å abonnere, så setter jeg utrolig stor pris på det. Det er veldig motiverende, så tusen, tusen hjertelig for det. Den første tingen jeg har tenkt litt på, som jeg har lyst til å ta opp med Trond når han kommer inn her, det er autocrafting. Jeg har lyst til å ta et element ifra Factorio, og ta det med inn i Sky Factory 3 her nå. Og det er det at i Factorio så er det det som heter pocket crafting, det vil si at du crafter i den crafting tabelen du har på deg, og så er det autocrafting, som da er at maskiner crafter for deg, ikke sant? Som for eksempel her kan jeg crafte en speed upgrade automatisk, ikke sant? Og jeg har lyst til å ta det elementet inn her i Sky Factory, altså det fra Factorio. Jeg har lyst til å gjøre det sånn at vi skal gjøre minst mulig pocket crafting, minst mulig manuell crafting. Så jeg lurer litt på om jeg rett og slett skal lage en lang øy bortover her, hvor den ene gata eller ene linja blir liksom bare crafting, og så har vi en linja eller en gata som bare har med smelting å gjøre, og så har vi kanskje en gata bak der igjen som bare har med det å knuse ting og gjøre dem til dust og sånne ting. Jeg lurer på om det kan være en kul idé, for det vil spare oss for mye bry da, sant? For eksempel hvis jeg skal lage noe så enkelt som en sånn, for eksempel advanced processor. Når jeg starter den, så tar det til litt tid, for du skal lage silikon, og så skal du lage selve advanced processoren, du skal lage printed advanced processor, så må du gå gjennom en sånn pressa, du må lage printed silikon, og så trenger du noen nether quartz og en diamond. Så det er jo ikke verdens mest avansert oppskrift, men altså, det er lettere å gjøre sånn enn at jeg skal gå inn i en crafting table og gjøre det, ikke sant? Der har han lagt den, og så snart så har vi den vi skal ha, ikke sant? Så da slipper vi liksom å stå her og glo mens dette her jobber da. Det er det som er planen. Jeg forstår ikke hvorfor det er så mange endermenn som slipper løs her nå. Jeg forstår ikke hvor det er de kommer fra. Hei, kan det være noen som spawner oppå her? For det er faktisk et par monster som har angrepet meg mens jeg har vært innpå her. Og så ser jeg også at det er noe sånn rødt inni der, men jeg tror ikke jeg kan spawne inni trappen her. Jeg håper i hvert fall ikke det. Neida, jeg tror ikke de kan gjøre det. Men det er en ting jeg har lyst til å bygge om igjen, folkens. For jeg har lyst til å forklare det litt bedre hvordan det fungerer. Og det er det strømsystemet her. For det strømsystemet her er så enkelt, men det er genialt. Og jeg vil lære dere hvordan dere lager det. For på den måten det hjelper veldig i deres fabrikker også da, hvis dere sitter og bygger i Sky Factory, ikke sant? Jeg kommer ikke til å vise hvordan jeg bygger alle delene, men hvordan vi setter det i sammen. Ikke sant? Så jeg skal rett og slett plukke opp alt, og så setter vi det ned på ny. Enkelt og greit. Ok, så det du trenger noen redstone conduits. Redstone conduits, de frakter bare redstone. Så det er som redstone, ikke sant? Og så trenger du en enhanced energy conduit. Du kan for så vidt bruke en vanlig energy conduit om du skulle ønske det også, men enhanced er litt bedre for den frakter mer strøm. Og så trenger du en power monitor. Og så trenger du også en vibrant capacitor bank. For den lagrer strøm, ikke sant? Denne her powermonitoren, det er bare en som hele tiden, altså en kontrollblokk-ting som hele tiden følger med på hvor mye strøm som går gjennom systemet og sånn. Det er det du trenger, og så trenger du også denne blokken her. Jeg skal ikke ta den ut, for jeg har ikke lyst til å ødelegge reaktoren min her. Men du trenger en reactor redstone port, som rett og slett er, skal vi se, jeg skal fjerne litt ting her. Det er rett og slett, her innpå så kan du velge hva som skal skje når denne redstone-porten får et signal, og sånne ting. For eksempel, når du skal gjøre det som jeg vil gjøre her nå, så skal du ha den på input toggle reactor on og off. Så det vil si at når han får et signal, så skal han enten skru den på, eller skru den av. Og du har da set from signal. Du kan nå ta toggle on pulse, hvis han får en redstone pulse, men vi skal ha set from signal. Så når han får et signal, så skal han slå seg av eller på. Ikke sant? Og så trykker du commit her, og da er det gjort. Ikke sant? Og så setter du redstone conduits oppå der igjen, for å frakte redstone signalet
ned her. Skal vi se, jeg skal bygge det mer eller mindre liksom jeg hadde det, hvis jeg husker hvordan jeg gjorde det nå da. Denne som står her er jo den som sender strømmen min. Nå kan du se at den begynner å bli tom, og det er på grunn av at nå får han ikke noe strøm. Ikke sant? Så denne her sender strøm til absolutt alt. Så jeg har det trådløst. Så du trenger ikke bruke en sånn, du kan ta dette rett inn på kabler, det vi skal bygge nå, men jeg har altså en sånn her. Så det betyr at hvis jeg da tar denne her capacitor-banken og setter den på siden her, så vil denne her fylle seg opp igjen som du ser. Og det er på grunn av at han tømmer de fra banken, du så at den gikk litt ned. Så denne her lager bare strøm, enkelt og greit. Du kan også sette maks input og sånne ting her, og det er vel 25 millioner, ja, det er det som er maks på denne her. Men du ser at nå er det denne som tømmer seg, ikke sant? Du kan se det synker ned der, det er på grunn av at man får ikke inn noe strøm. Så det betyr at denne trenger strøm for å frakte det inn i den, eller eventuelt kabler, også det du bruker. Så, vi må da ta denne her Enhanced Energy Conduit og sette den der. Og så, den skal da kobles på her, for dette er jo input for strøm, ikke sant? Eller output blir det. Her kommer strømmen ut, ikke sant? Så det går nå inn i den banken her, som du kan se. Nå går den oppover igjen, ikke sant? Men får faktisk pluss 2800 RF per tikk. Så nå går det inn i systemet igjen, så nå fyller den seg opp. Så sånn fungerer det. Og sånn kan du jo for så vidt ha det. Men det som er tingen med det systemet her nå, det er at selv om det er fullt inn i her, sier det ingenting i fabrikken din som trekker strøm. Ikke sant? Da vil denne her fylle seg opp, 100%. Og han vil ikke sende ut mer strøm, på grunn av at det er jo ikke plass til å lage mer. Ikke sant? Og det som skjer da, det er at da driver du og brenner masse yellorium unødvendig. Og det er sløs. Ikke sant? Det er masse, masse sløs. For denne her står og brenner og brenner og brenner og brenner og brenner hele tiden. Så det vi skal gjøre da skal vi sette på en sånn monitor. En power monitor. Og den setter vi da der. Så den har da redstone-signalet, og så er den også koblet til strømsystemet. Så når vi går inn her nå, så kan vi se at denne leser alt dataen om oi, sånn, litt hikke. Om strømnettverket mitt, for eksempel. Average input over 5 sekunder er ca. 2300 RF per tikk. Og så har vi average output er ca. 1 RF per tikk. Jeg vet ikke helt hva det egentlig vil si, om det er... jeg vet egentlig ikke helt hva det er. Hvor det outputet der faktisk er, men det har absolutt ingenting å si. Poenget er i hvert fall det at denne maskinen her, den har en knapp her, hvor du kan bestemme at den skal sende signal når det er så mye prosent av ting og tang. Ikke sant? Så sånn jeg har suttet den opp da, det er det at han skal emitte et signal, han skal sende ut et signal på redstonen på toppen, når det er mindre enn 10% på nettverket. Det vil si her inne. Når den er mindre enn 10%, så vil han sende et signal. Og når han sender det signalet, så går det signalet opp her, og så skrur han da på reaktoren. Så det betyr at når det er mindre enn 10% strøm her, så slår han på reaktoren, sånn at han begynner å brenne yellorium igjen. Ikke sant? Og fyller opp denne her. Og straks den når 90% full, så skal han stoppe. Det vil si at da slår han av signalet, og da får ikke lenger denne her på toppen noe signal. Oi, den. Så derfor skruer han av reaktoren. Og på den måten så sløser du ikke yellorium. Da brenner han kun yellorium når det er for lite strøm, rett og slett. Så det er en veldig fin måte å spare yellorium på. Jeg håper det ga mening. Det er ikke så avansert. Det er bare kanskje litt sånn, du klør det kanskje litt grann i hodet når du skal sette det sammen. Men dette her er et fint og enkelt oppsett. En ting til jeg vil gjøre i denne episoden her er en achievement. Det er en achievement som har irritert meg ganske lenge, og den heter så mye som Travel to the bottom of Nether using a boat. Og jeg har liksom lurt, ok, er det noe spesielt vi skal gjøre? Hva er det som er poenget? Og etter research og les kommentarene deres og sånne ting, så viser det seg at vi skal bare sette oss i en båt, og så skal vi hoppe ned i Nether. Enkelt og greit. Så jeg tenkte vi kunne gjøre det, for det er ganske unødvendig, men vi må gjøre det. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre, jeg skal se om jeg har en chest her. Nei. Jo, det er om en diamond chest. Det er faktisk ganske perfekt. Så hvis jeg bare setter en diamond chest her nå midlertidig, så skal jeg faktisk hive ifra meg alt jeg har, til og med armoren min, på grunn av at jeg kommer til å døde.
vi kommer faktisk til døde for å gjøre noen achievementen her. Jeg kommer til å miste 64 level med experience, men det gjør ingenting for... Oi, nå kan jeg ikke fly. Men jeg har experience bak der, så det er ikke noe problem. Det er ikke noe jeg akkurat trenger nå. Og så må vi lage en båt. En båt. Skal vi se. Boat. Vi lager en oak boat. Oi, vi trenger mer planks. Her har vi litt til som jeg mener. Jeg vil ha autocrafting på absolutt alt. Hvor har vi oak planks? Der har vi oak planks. Så vi lager 4 stykker av dem. Sånn. Og så har vi en der. Ok, der har vi en oak båt. Og så skal vi rett og slett bare til Nether. Jeg skal ta med meg litt grann cobblestone. Og så skal vi bygge noe her i Nether. Jeg er litt usikker på hva som skjer nå når jeg går gjennom portalen, om jeg faktisk kommer til å dette ned i døden. Det finner vi ut. Jeg kan ikke fly nå. Ok, der er et lite utstikk her, så det går greit. Ok, så hvis jeg plasserer cobblestone der, og så bare rundt her, bare lager litt større plattform, sånn at vi er litt mer sikre her. Det er litt sånn skummelt å liksom stå på kanten sånn hver gang du går til Nether. Nå skal jo både jeg og han Trond kunne fly her da, når vi spiller her, men bare i tilfelle, ikke sant? Så, oi, den skulle ikke der, og så har jeg ikke pickaxe med meg, så den får ikke jeg fjerne. Det var jo litt sånn teit. Men, sånn, jeg tror dette skal holde der. Ok, så da har vi en plattform. Så det jeg basically skal gjøre, jeg skal ned der i en båt. Og du skal visst noen par kunne gjøre sånn, hoppe oppi, og så, ja da, du kan roe sånn på land. Kan du gjøre det på overflaten? Eller er det kun i Nether du kan gjøre dette her? Ok, dette her er skikkelig teit. Dette her er en teit achievement. Men vi prøver. Ok, let's go. Ja, det er liksom bare dette jeg skal gjøre. Det er sånn jeg forstår achievementen i hvert fall. Så der var jeg død og respawn. What? Det er liksom så pointless. Det er så pointless. Så da har jeg fått gjort den achievementen der. Og da vil jeg hente armoren min. Jeg liker ikke å stå her uten armor, for det er så mange skumle monster og sånne ting. Der popper det masse endermenn, men det går fint. Nå kan jeg fly igjen. Ok. Så da kan jeg gjøre sånn. Da slipper jeg å tenke mer på den. Ok. Use a diamond chest transporter. Er det noe jeg har lagt? Jeg tror ikke det er noe jeg har lagt. Transporter. Nei. Jeg kan ikke... Og vet du hva? Jeg må spørre dere om det, for det, nå begynner det å plage meg. Når jeg er inne i en crafting table, si denne her for eksempel, og trykker P, så får jeg favorite potions. Og jeg forstår ikke hva mod det er. Jeg fatter det ikke, og det er så irriterende når jeg skal inn og søke etter noe her, og jeg trykker P, så kommer denne teite tingen her opp. Jeg har søkt og søkt på nettet, men jeg vet ikke hva modden heter, så jeg finner ikke ut av det. Så hvis det er noen i kommentarene, please, som vet hvordan jeg kan slå av den hurtigtassen der, så sier jeg fra. For det er så irriterende, og jeg finner det heller ikke under options og controls og alt dette her, så plagsomt er det. Ok, så det jeg tenkte da, det er... Diamond Transporter. Det er en sånn ting det, ja. Ok, ja, men den er jo faktisk ikke så dyr, den. Vi kan ta oss råd til en sånn. Og så skal vi rett og slett bare til Nether og hente... Hvor mange var det? 5 blazespawners. Så det bør jo ikke være noe problem i det hele tatt. Jeg tenkte vi ville gjøre det. Men... hvis det er sånn at det tar veldig lang tid, så tror jeg bare jeg venter til Trond kommer og blir med og sånn. Han blir altså med på mandag i denne serien her, ifra og med mandag. Så det tror jeg kan bli litt sånn gøy. Hvor var det vi hadde Fortress da? Det var... Jeg har stått og marker. Han er her den. Så... Er der en spawner her? Har jeg flyttet noe? Nei, jeg kan ikke ha flyttet noen spawners. Ikke enda. Jeg var vel nede her og hentet en broken spawner, sånn var det, ja. Ja, jeg tror jeg hentet en som sto der. Stemmer det. Ok, så der er det en. Da tar vi den med oss. Vent litt. Å nei! Må jeg seriøst ta en og en? Å nei, så dumt. Da kommer dette til tale 10, faktisk. jeg lurer faktisk på om jeg burde lage meg 4 sånne... Eller, 3 til. Lage meg 3 sånne transporters til, rett og slett. Jeg burde kanskje lagt noe bak her også, altså, i tilfelle med... Ja, ja, fabrikken skal jo utvides, så vi får se hvordan jeg gjør det. Men uansett det... det var ikke helt det jeg hadde planlagt. Stopp, please. Stopp. Dere brenner ned fabrikken min. Stopp.
Ok, jeg må fly litt. Jeg må komme litt vekk fra de. De tar livet av meg her. Det var litt flaut. Skal vi se om jeg trekker deg litt denne veien. Kommer deg denne veien nå? De flyr i formasjon. Ok, jeg tror man har kontroll. Jeg tror man har kontroll, for jeg vil ned her. Kjapt. Og jeg beveger meg så trekk nå. Jeg må legge denne fra meg. Og så skal jeg hente noen poteter, så jeg får i min mat. Å nei, ikke se det begynner å brenne der nå. Ikke brenn. Jeg vet ikke om det vil brenne når jeg har sånn der, at jeg har markert på kartet. Ok, sånn. Og så må jeg gi meg mat. Ikke skyt nå, jeg skal spise. Jeg prøver å spise her. Sånn, ok. Dette her var jo, det var ikke dette som skulle skje. Det var ikke dette som skulle skje. Det var en. Det er veldig mye flammer her nå. Veldig mye. Ro dere litt ned, please. Into fire. Jeg fikk en achievement. Nice. Ok, sånn. Kom igjen. Den. Der. Og så tar vi den. Jeg brenner, men jeg tror dette skal gå greit. Du bommet meg. Veldig vanskelig å skulle ha treffet da. Hallo. Sånn, ok. Vi gjør ikke det igjen. Det var rett for jeg døver faktisk. Vi skal ikke gjøre det igjen, for det var en veldig, veldig dårlig idé. Men uansett, vi har i hvert fall en. Så da må vi bygge noe lignende det rommet her da. Bare med sånne... Blaze i stedet for. Jeg hadde ikke glemt ut hva de heter. Jeg vil bare ha det klart og tydelig fram. Men jeg må hente 4 til. Men jeg tror bare jeg skal gjøre det i mellom opptak. Men nå vet vi i hvert fall hvordan vi gjør det. Så da vet vi hvordan vi kan fullføre den achievementen her. Ok, så jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre så veldig mye mer i denne episoden her nå. For nå blir det liksom, neste episode kommer på mandag fra den serien her. Klokka 15:00 på mandag, og da er Trond forhåpentligvis med. Det er det som er planen i hvert fall. Han er på ferie og litt sånn nå, så det kan jo være at det blir litt hektisk, men målet er i hvert fall at han skal bli med fra mandag av. Og det er mye vi må fikse opp i. For eksempel alle høns skal jo inn der, som jeg snakket om i forrige episode. Vi må finne en skikkelig plass til dyr og sånn. Vi må kanskje flytte hele det greiene her og bygge et litt bedre system på ting, så får vi noe byggverk å ha sånn masse produksjon, for eksempel ikke bare en chest med obsidian, men masse sånne maskiner som lager så mye obsidian at vi aldri går tomt, for å si det sånn. Vi må bygge et bedre system når det gjelder greiene her, eller systemet fungerer, men vi må ha det på en annen plass. Det kan ikke stå her liksom. Her har vi et problem. Tre ble ikke tatt ned, og det er rett og slett på grunn av denne her ikke når langt nok. Skal vi se hvordan det går. Sånn. Da kan vi se hvor langt den rekker, og han når ikke bort her. Jeg tror det er tre som har vært i kontakt med dette treet, det er derfor det mangler litt her. Så det er noe vi må fikse på. Vi må ha en mye, mye bedre trefarm. Jeg ser for meg en trefarm med sånn 20-30 treer som blir tatt hele tiden, og gjør det skikkelig, skikkelig avansert. Kanskje få til at... Denne her krever jo Diamond Axe, eller han krever en øks, ikke sant? Så kanskje vi kan få til noen uknuselige økser som kan være inne i her, eventuelt at vi faktisk lager et system som automatisk mater de med øks og sånne ting. Så det blir på en måte å starte på ny når det kommer til mandag igjen. Altså, jeg skal ikke begynne på ny, sånn bokstavlig talt, men det er mye som kommer til å flyttes på, det er mye som skal fikses, og det skal bli spennende. Det skal bli spennende å se hvordan ting vil utvikle seg nå fremover. Du må trykke en like hvis du vil ha mer, og som jeg sa i starten, hvis du har lyst til å abonnere, så setter jeg utrolig stor pris på det. Velkommen til kanalen, det er veldig motiverende at folk er med og støtter kanalen og sånne ting. Og da ses vi i en ny episode fra Himmelfabrikken, mandag klokka 15:00. Ta-tam!